er jo topp, alle sammen. Som dere kanskje er klar over, så fikk kronprinsesse Mette Marit og kronprins Håkon Magnus overta Skaugum på ansiennitet. Han hadde jo kronprinsessen ansiennitet fra ulike områder i livet, men det er ikke akkurat temaet her. Ja, så var det denne rehabiliteringen av slottet. Dronningen bestemte oss for å ta en total rehabilitering og renovasjon av slottet. Men det ble jo enorme kostnadsoverskridelser. Så neste gang kommer vi til å spørre Tom.